poenget med denne samlingen å få I gang tankeprosesser. Hva kan det bli? Hva vil vi? Hva slags ideer og grep funker? Og en del som var oppe I dag synes jeg peker I retning av at vi kom til gang med en sånn prosess. Aldri kan glemme mitt heimstaland med fjell og med heima og brusende strand med fjord og med holma og hav I kring og fuglesongen I austavind. Det viktig å samle de som utgjør kystsågevekene I sommerarrangementene, slik at de kan hente innspill til å fornye oss og ta vare på det en har skapt over 20 år. Og skal en føre dette videre på en god måte, så en nødt til å kommunisere med de som har erfaring og ta det beste videre. Og da å ta I bruk kystkulturen på en levende måte. I arrangementene, da viktig for å nå ut til nye grupper, samtidig som en holder på da en har bygd opp I disse 20 årene. Og der kommer selvfølgelig kystsågevekene inn som et viktig element. For kystkultur slått fast I den samarbeidsavtalen de tre kommunene bygger på. Det skal være en viktig kan du si, identitetsbærer også inn I nye Øygarden kommune. Og det tenker vi å jobbe med dere om videre, hvordan vi skal kunne sammen med kystlaget som her I dag, og museene, og alle de andre som gjør aktiviteter som har innehold mot den identiteten vi har I dag, sammen kunne markedsføre det utad. For faren og det kanskje jeg gjentar for ofte, at vi tror vi må alltid finne på noe nytt. Vi må alltid lage et nytt arrangement. Men vi trenger kanskje ikke det. Eller jeg helt sikker på at vi ikke trenger det, for jeg tror det finnes så utrolig mye bra arrangementer som vi kan ta med videre. Vi må få med oss kommuner I koordinerende rolle. Vi må få med oss reiselivsaktører og koordinatorer. Vi må få med oss lokale frivillige kulturkrefter. Og vi må få med oss andre sider av det offentlige for å gjøre dette til det som det bør være. Her en jobb å gjøre, men jeg kan ikke gjøre dette alene. Jeg nødt til å ha folk med meg. Så vær så god. Ta steget fram, bli med og lag fremtidens kystsågeveke.